God morgon. Spännande att vara här samman med Tikkon. Jag heter Synnøve, kommer på Barnaverkskatlan og skal røyne å si noe om det som bøtten og unge har sagt om fritidliv og utrådt. Barnaverkskatlan begynner i 23 og ta var det en politisk semja middelen flere eldre og kommunefeller om at nå vil jeg satse på bøtten og unge finne noen løsninger og man gjør det en avtale om at begynne en verskatlan av skipet til arbeidet. Og visjonen var nok så grei det at Førja skal være hemsens beste land av å være bøtten og unge. Og ta handler det om å få alle parter vi, landsmyndigheter, kommuner, private øke, og det handler om å få det frivillig vi. Tror at sammen så kunne vi gjøre så at bøtten og ung tror jeg var bedre, og få det bedre i Førja. Og så igjen tror jeg så har vi røynt akkurat beste at arbeide mot dette store endamålet. Bär vi att samla vitan och ser man vi frågskapskätre och hackstovan att röna få mer hacktöl om bötten och ung så vi kunde vita och inte bara gita. Vi har sett flera pilotverskatlander och igång mittlen annan ser man ju bötten och bäta. Här har vi tagit efter en felaks hjälparlinje. Vi har arbetssamman vid allmannaverk och badnavärndastova, badnavärndatannelser om familjetjänsten få ett tillbud för till alla arbetsfamiljer och ändamålet här nämligen det att ödelbötten och ung skulle trivas och ha det gott. En pastor av tog har varit att sportbötten och de unge kvärt sier tid. Kvärt det gode bøtten og ungdomslivet. Hvordan løser tid til sjølve. Og det handler om at vi selv har gjort et kjempearbeid ved at få et størst vitende grunnlag. Vi har hukt etter en tredje alit som gjort de sørste 20 årene. Vi har hukt etter gransking på innanland og utenland. Vi har fullt lykkende verskatlander. Bæg her i Førjum, sammen om battene Vestervåner. Vi har hukt etter Osland og hvordan de har gjort så innom battene lov. Men hva realiteten? Hvordan opplever bøtten og unge sitt liv og sin tjeneste? Og det har vi vært forvitten om. Og vi har yngst at det skal være grunnlag for badnaloven og grunnlag for hvordan vi arbeider hvor vi i badnaverskatlandet. Så vi har spurt drøkt noen større rastevner, vi verstover, vi har brukt kreative mann, altså hattale for at de kunne uttrykke seg, så er det som nå bøtten do at uttrykke seg. Vi har spurt bøtten helt ned i 4 år alder. Og vi har spurt bøtten som eldre enn 20, eller ung faktisk. Vi har haft tolkar til mer enn 15 mål. Vi har spurt de som ikke har fører som sitt føyeland, eller som tilflyttere. Og vi har spurt de som ser til bån, vi har spurt de som bøtten som sett heimann, og vi har spurt bøtten i fatak av vår. Vi har også kvært det gode og bøtten og ungdomsliv. Og det har vi så skrivet en greining om, her bøtten og ung trivast. Og det hatt arbeid som ferdig å presentere altså, nå. Og da må jeg bare først si at vi har ikke spurt bøtten og de unge om utrått. Vi har ikke spurt hva gode utråtter og hva gjør det til frutidige liv. Altså, vi har ikke spurt beinleis inn til utrått. Og det ser man eisene etter fra grensene og i datamaterial som vi har finnet inn. Vi har spurt deg hva godt bøtten og ungdomsliv av stoven og i skole, heim og i grannaleie, og hva god helse og godt frutidige liv. Og så har vi bøttene for sine egne år, og det som de velger eller gedent og fortalt. Og ut fra tog, så sørger vi at jeg hva de husker om frutidige liv og utrått. Og det som avverst,
det at bøttene ta de skulle lyse hva god frutøyerliv. Så tås at det ikke om skipaner og fele og tiltøk og når de skulle møte og når de skulle fra heimater og alt det her. Det tås om etgång og møvleikar. Det tås om at de vil ha etgång til hødler og høller og nåttura og uteørker. Og det tås om skjerda møvleikar tror jeg at det byggfa lengt fra etla at det ikke har råd til å være vi til det som henne vi til. Og det tåsa om et frysted her som det ikke krøv eller forvantninger, et sted her som det kunne være seg selv, her som det var møvleikar. Og det aller viktigaste for bøtten og ung, det at det kunne være sammen. Sammen med viner, sammen med vaksen som god vid deg, og som tydelig. Og tog har samlet det sammen, og enda setningen at frutid ikke tilpå, men at frutrum. Her kan være, spela, høyre til, utan krøv. Okay. Man kan hilse på idrott på imiska mater, og jeg har valgt troi, som hotøk eller mater hilse på idrott her, og hukt ned i datatilfellet om hva sier bøtten og ung om hesasjoner mine. Det ene til nemlig når urvals idrotteren, det neste til helseperspektivet, og så det at man sammen, at man sosiale fellesskaper. Hva sier bøtten og ung? Det som avverst faktisk i okkara datamateriale, og til sjølvande som jeg sier, vi har ikke spørst deg beinleis om utrådte, men vi har spørst deg om frutærløy. Det faktisk nesten ungen som nevner kappingar og til å vinne og at ukka utrådt på tammaten. Det er helt vidt være nok så avverst, men det som det tåser om, det gleden vi oss at man blir stolt av man megnar og man klarar og man får noe god urslit. Nei, og man dover. Det det som teiler den da. Og teiler den da at her vi ser fryrommen her som du kan prøve av og finne ut av og teka noe sti utan at du er vant for at bli fravald. Og høgt press, det det ørskimla om. Alt for høgt press og at leva opp til krøv og vantane. Og så det flere bøtten og unge som sier at vaksen, det teker ikke alvare at flemna og ha det stått litt og å spela. Og at ungtøy så ikke det vaksne å bestemme alt for noe, det teker iver og vil bare bestemme. Helseperspektivet. Vi har spurt bøtten om helse og frutøy. Men de nevner ikke helse, de bruker ikke ord helse. Det som de tar seg om, det rørsle og trivna. Og her etter så tar seg det om at de har etgångt. De har mulighet å fære ut og spille. De har mulighet å ha spilleplosser nær om hver vær de kunne være aktiv, at de har etgångt til hattler. Og at det å være aktiv en naturlig parter av deres liv. Og naturen spiller negv inn. Og at det skal være naturligt, at det å røre seg ikke skal være en sur plikt som er krosst om man det, men det noe som naturligt for det. Og så det den sosiale fellesskapen, og det det som mest tydelig i okkara, altså i det som vi har funnet middelbart noen. Det sosiale fellesskapen. Det det som det tar seg aller mest om. Det det aller viktigste, det at høyre til. Å kunne være så sjølvan, ha gode relasjoner, vi ånder bøtten og ung, og de spyrer etter vaksen som tydelig, og som trygg, og takke til i alvare. Og her det atter det at det sin drøskjemla om at det ikke jambjøs tilpå, til ødelig har vi ikke etgång til det samme, ødelig har vi ikke råd til det samme,
Og det som de styrer mest for, det uthusen. Det at ånder halter det utenfor, eller at det ikke slipper på, eller at man blir oppdelt. Så, og et avverst funn at det flermalt og flerment av bøttene, flere uttrykker at i utrådt så kunne de være vi, og de kunne doa næka, at de kunne megna næka, og være vi og en fellesskaper, uten at det nødvendigvis behøver å doa målet så vel. Det ikke målet som fytler og målforlegger som fytler alt. Så tar vi en vever inn i fellesskapen. Så, nye støv. Bøtten og ung, de innskjer at doa, og at trøyvast, og at høyre til. Og det noe som utrådter kan fevne om. Alt det. Og på den måten så kan utrådten være en stor parster av at følger være havsens beste samfunn av å være barn og ung. Ja, takk for